Gummet. Dette er den perfekte hesteskoen. Vi prøver. Perfekt! Tora, gummet. Ikke prøve. Knitesko. Jeg kan jo ikke knite, vet du. Det jo ikke knitesko. Alle dager. Men jeg kan jo knite. Jeg kan jo knite. Du kan jo knite. Hvem du egentlig? Ja, men jeg er lille cowboy-gutten. Det jo den lille cowboy-gutten, vet du. Ja. Du kan jo knite sleife. Du kan jo knite sleife. Kan du kanskje hjelpe meg, eller? Ja, det kan jeg godt. Perfekt sko forresten! Så skal vi vise et fint teater for det her i dag.